Som interpellanten har påpekt, det spesielt viktig å sikre at hensynet til pasientsikkerhet og kvalitet på det totale tilbudet overordnet andre hensyn i en slik prosess. Det har kommet alvorlige bekymringsmeldinger når det gjelder enkelte deler av funksjonsfordelingen. Helse Sør-Øst nedsatte i 2010 et regionalt utvalg som skulle vurdere funksjonsfordeling innen karkirurgi, og som la fram sin innstilling våren 2010. Innstillingen har vært til høring, og alle berørte parter, blant annet Den norske legeforening, Spesialistkomiteen for karkirurgi og generell kirurgi og Norsk karkirurgisk forening har uttalt seg, og de entydig negative til å flytte karkirurgien fra Ahus til Oslo universitetssykehus. Det bare Oslo universitetssykehus som var positive. Jeg har blitt kjent med at det uten styrets kjennskap eller godkjennelse på initiativ fra Oslo universitetssykehus ble nedsatt et nytt utvalg for å vurdere karkirurgien i hovedstadsområdet, og hvor Oslo universitetssykehus foreslår å legge ned avdeling for kar- og torakskirurgi på Ahus og flytte den til Oslo universitetssykehus. Dette mener de nevnte fagmiljøene vil ha store negative konsekvenser for helsetilbudet til Akershus-befolkningen og for Ahus, som fra 1. januar 2011 ville være den største områdesykehuset i Norge. Det fremgår av styrevedtak fra Helse Sør-Øst i 2008 at et områdesykehus skal ha et enhetlig ansvar for sin befolkning, inklusive vanlig spesialisthelsetjeneste og akuttfunksjoner. Grunnen til at det anses som uforsvarlig å fjerne dette fagtilbudet fra Ahus ikke bare effekten for karkirurgien, men også konsekvensene for andre pasientgrupper. Ved Ahus kar- og torakskirurgien organisert i en og samme avdeling. Kreftmeldingen fra 2010 fastslår at Ahus fortsatt skal utføre denne lungekreftkirurgien i det nye opptaksområdet. Dersom karkirurgien ved Ahus fjernes, nedlegges også torakskirurgien, noe som betyr manglende kirurgisk service for hele lungepasientgruppen. Avdelingen yter også service overfor mange andre pasientgrupper, som blant annet nyresyke, diabetespasienter, sårpasienter og pasienter med brannskader. I tillegg har avdelingen støttefunksjon for mange andre avdelinger ved sykehuset. Dessuten yter avdelingen service til alle sykehusets avdelinger med hensyn til hjelp ved livstruende blødninger, som ved gynekologiske og fødselskomplikasjoner, traumer osv. Det fastslått at Ahus skal være traumeberedskapssykehus og kunne avlaste Oslo universitetssykehus for traumepasienter. Høringsinstansene mener derfor at en sentralisering til Oslo universitetssykehus vil føre til dårligere pasientbehandling ved forflytning av pasienter mellom Oslo universitetssykehus og Ahus, og det blir en stor belastning for pasientene og fører til en kostbar og meget krevende logistikk. Videre at det med stor sannsynlighet vil få negative effekter på pasienttilbud, pasientlogistikk, omdømme og økonomi, at det anses som en risiko i forhold til å håndtere et utvidet opptaksområde fra 2011, og det alvorlig. Ahus ble tatt i bruk for 2 år siden. Det gjort betydelige investeringer på radiologisk avdeling og på operasjonsavdelingen for full kar- og torakskirurgisk virksomhet. Ved nedleggelse av avdelingen mener høringsinstansen at Ahus også vil miste status som utdanningssykehus for en rekke spesialiteter innen spesialistutdanning for leger. Det vil bety svekket legerekruttering og en forvitring av forskningen, og vil være uforenlig med status som universitetssykehus på sikt. Vi kjenner ikke til noe sykehus, hverken i Norge eller i Europa, av denne størrelsesorden som ikke har kar- eller torakskirurgisk kompetanse tilgjengelig på døgnbasis. Og høringsinstansene mener at dersom det blir endelig vedtatt å legge ned den servicen, vil det svekke både det akuttmedisinske tilbudet og det totale helsetilbudet til befolkningen i Akershus vesentlig, og det kan ikke Høyre akseptere. Jeg vil be statsråden følge opp denne saken og sette seg godt inn i forslaget om nedleggelse av karkirurgien ved Ahus, og de konsekvensene dette vil få for pasientene, og at hun sikrer at det totale helsetilbudet til Akershus-befolkningen opprettholdes. Dette helseministerens ansvar, og ingen andres.